Hallo, Runar, og i dag så skal vi ha om reknerekkefølge. Og reknerekkefølge, det er viktig å få med seg. Hvis ikke, så kan svaret være fullstendig feil. Vi hopper rett i det. Før vi begynner her, så vil jeg faktisk at du skal gjøre noen oppgaver. Gjør disse oppgavene her, før vi setter i gang. Der. Yes! I grunn så håper jeg litt at du fikk litt feil her, for da var det kjekkest. Selv om jeg håper også at du kunne det i forfør av. Men den første her, her går mange i fettlå, det er de plusse 1 pluss 2 før de ganger med 3. Det kan vi ikke gjøre. Vi må passe på at vi gjør multiplikasjon eller divisjon først, før vi plusser eller trekker ifra. Så her vil det rette svaret være å legge til 6 etter 2 ganger 3. Så her er svaret 7. I den andre oppgaven er det mer vanlig at de som ikke er så opptokne av reknerekkefølge, at de får et svar, for her kommer multiplikasjonen først. Så her får du 2 pluss 3 er lik 6. Det er sjelden at det har vært 2, jeg hadde vært rett uansett, for 2 pluss 3 ganger 1 hadde vært 6, så det var et dårlig eksempel. Vi kunne hatt 7 ganger 2 eller annet. Den neste oppgaven, der er det en blanding. Der er det først et gangstykke, så er det pluss et gangstykke til. Og du ser i alle disse oppgavene som er gitt, så er det to ledd. La meg sirkle inn ledd da. Dette er et ledd, og dette er et ledd. Og vi har hatt om ledd og faktorer før. Så hva er det som gjør en faktor, og hva er det som gjør et ledd? Ja, her er det ledd vi er mest opptatt av. Leddet ble skilt med reknetegnet pluss eller minus. Det er de som skiller ledd. Du husker gjerne at ledd pluss ledd er lik sum, eller ledd minus ledd er lik differanse. Så det er viktig. Og da kan du også bare tenke at du må rekne ut hvert ledd for seg. Leddet må reknes til sammen før vi kan trekke sammen leddet. Så her har vi leddet 2 ganger 3, det er 6, pluss 5 ganger 3, det er 15. Et ledd til. Og da kan vi rekne i sammen, 21. Her er det et ledd, det er 6. Det endrer jeg ikke på, jeg har ikke noe mer med det, før jeg rekner ut det andre leddet. Det er 8 delt på 2, og det er 4. Og da får jeg et svar lik 2. Litt kjekt hvis du har reknet ut 6 minus 8, at det er minus 2, og delt på 2 og finger minus 1. Men det vil jo ikke være rett. Jeg kan likevel skrive opp et mest likt reknestykke som ble det sånn, for jeg kan tvinge inn at addisjon eller subtraksjon skal gjøres først. Da ville denne oppgaven her sett sånn ut. Parentes 6 minus 8 delt på 2. Og sånn. Der. Parentes 6 minus 8 delt på 2. Da tvinger jeg inn at subtraksjonen har prioritet før divisjonen. Så her har vi nå ingen ledd i mitt opprinnelige stykke. Leddet er bakt inn i en faktor. Okay? For nå er det to faktorer. Dette er en faktor. Faktor. Vi kan jo av og til kalle det faktorer selv om det er en divisjon, men her med divisor og dividendo. Så, men akkurat nå så er det lettere å bare bruke ordet faktor om de, for hvis jeg hadde gangt på en halv i plassen for delt på to, så hadde det vært faktorer. Så unnskyld meg hvis jeg snakker om faktorer nå, det er lettere enn å ha det på med divisor og dividend. Så da ble det 6 minus 8 en faktor, og 2 en faktor. Og da
må jeg rekne ut parentesen først, og da får jeg minus 2, sånn, delt på 2, som er lik minus 1. Så jeg kan tvinge det, men da tvinger jeg det med en parentes. Så det er måten vi har det på. Da skal du få lov til å få et par nye oppgaver. Skal jeg skrive deg ned til deg, så skal du få gjøre dem. Ja, da har jeg skrevet ned noen oppgaver til deg. De oppgavene vil jeg at du skal gjøre, og tager de med deg på skolen i morgen, og så ser vi hvordan de gikk og oppklarer eventuelle misforståelser. Jeg ønsker deg lykke til.